Omvendt statistikk. Vi skal nå fortsette med kapittel 3 og stokastiske variabler, forventning over hans, og vi skal se i dette avsnittet på kumulativ fordeling. Kumulativ fordelinger, der er det to elementer i denne videoen her som vi skal ta med oss. Det ene er det med punktsannsynlighet og kumulativ fordeling, altså sammenhengen mellom denne og denne. Og vi skal se på noen egenskaper ved den kumulative fordelingen. Så la oss starte med definisjonen. En kumulativ fordeling, store F av den stokastiske variabelen store X, den er definert som at vi summerer opp alle sannsynligheter opp til en viss verdi, lille x. Og lille x er det altså verdi, liten x. Og vi husker det altså en stor x er da variabel. Den stokastiske variabelen. Stokastiske variabel, og altså store x-er, det er da den stokastiske variabelen, mens lille x det er en verdi, og vi skal da, altså et tall, og vi skal da summere opp til en spesifikk verdi. Det er det en kumulativ fordeling er. Det er altså kumulativ fordeling, det er da definert både for det diskrete tilfellet og det kontinuerlige tilfellet. La oss bare si litt om det diskrete og kontinuerlige. Hvis vi har her en bøtte med klinkekula nedi, så er den bøtta med klinkekula, den er da tellbar, og den er diskret. Så den er tellbar, og vi skal også kalle det da hakkete i anførselstegn, og det er en analogi vi skal bli mer kjent med når vi faktisk visualiserer det her i en graf, og sier at grafen er da litt hakkete. Det kontinuerlige tilfellet, det kan vi også se på som en bøtte med vann, men det er ikke tellbart, altså ikke tellbart. Og da ser vi at vann kan vi ikke telle hvis det er bort fra atomer og på det atomære nivået. Men da er det bare glatt på en måte, mens der tellbare er da mer hakkete. Det er sånn et visuelt bilde vi kan ha i hodet. Kumulativ, det betyr at vi summerer opp til et punkt x, og det punktet x vi summerer opp til, det er da det punktet der. Vi skal se på noen konkrete eksempel ganske snart. Den kumulative fordelingen er ofte det vi søker i en statistisk analyse, og vi skal hente et eksempel etterpå fra økonomiens verden om aksjekurser. Men før det, la oss bare definere setninger om punktsannsynlighet og kumulativ sannsynlighet, altså sammenhengen mellom punktsannsynligheten og kumulativ sannsynlighet. Det er, kaller vi da, store F med en indeks X, stor X. Og da ser vi det at den kumulative sannsynligheten, det er da at vi summerer punktsannsynligheten opp til et visst punkt x. Og det er den x-en der, det er en verdi, og det er den lille x-en som er argumentet inn i den store f-en. Tilsvarende så kan vi spørre, hvis vi da kjenner den her, og si at vi kjenner den kumulative fordelingen, hva er da den tilhørende punktsannsynligheten? Jo, det er da tilhørende punktsannsynligheten er da differansen mellom to påfølgende kumulative fordelinger. Vi skal se et eksempel på det ganske snart. Så hvis vi da ser på en punktsannsynlighet her, her er det punkt sannsynlighet, og her har vi da x-verdi. Det er det vi har plottet her, og hvis vi da for eksempel regne ut store F av 1, det er da lik. Da skal vi da summere av x i mindre eller lik 1 her, så da ser du at denne x-en vår i det tilfellet er lik 1. Og vi skal summere da punktsannsynligheten opp til da over dem x-ian her nå. Og i vårt tilfelle så er det 0 og 1 som er mindre eller lik 1, så det blir F av 0. Pluss f av 1. Tilsvarende kan vi da regne ut f av 2. Det er lik, så skriver vi gjennom formelen da, xi er mindre eller lik 2. Så det er 2 som er den x-en vi skal summere opp til i dette tilfellet. Mindre eller lik skal det være her.
mindre eller lik 2 av punktsannsynligheten f av x. Det er da f av 0 pluss f av 1 pluss helt opp til f av 2. Så hvis vi tar da differansen mellom disse to der, la oss prøve på det. Differansen mellom dem, da tar vi f av 2 minus f av 1. Det er lik. Jo, da ser vi det at vi, skal ta 2 og trekke fra 1. Da ser vi at den strykes mot den, den strykes mot den, og vi står igjen bare med f av 2. Så da blir det her f av 2. Det betyr at det her er da et eksempel på den konkrete formelen som vi da hadde her inn i læresetningen vår. Så da har vi ikke bevist den formelen der, men vi har vist den og illustrert den, den formelen her, via et eksempel. La oss nå se på noen egenskaper til den kumulative fordelingen, og jeg bare tar med definisjonen her og setter den øverst på siden, slik at vi har den frist i minnet. Den første egenskapen sier da at når argumentet x går mot minus uendelig, altså når den der går mot minus uendelig, så tar vi med egentlig færre og færre ledd i summen. Og når, i den grensen, når den går mot 0, så er det generelt sånn med kumulative fordelinger at den er lik 0. Tilsvarende det andre ekstreme punktet er da at når x-en går mot pluss uendelig, så summerer vi da over alle mulige punktsannsynligheter, og når den er normert til 1, så blir også den summen naturlig nok også 1. Den er ikke synkende, og det er jo fordi at jo flere ledd vi tar med, og vi vet at alle sannsynligheter er positiv, null eller positiv, og da vet vi at jo flere ledd vi tar med, jo større blir funksjonen, med andre ord da en økende, altså ikke synkende. Rent teknisk er den også høyrekontinuerlig. Vi skal vise noen eksempler på det ganske snart, på hva vi mener med det. Så la oss se litt på det eksempelet her igjen, da, der vi har en punktsannsynlighet. Punktsannsynlighet, og så ser vi det at når argumentet her er nå blir minus uendelig, så tar vi med på en måte færre og færre ledd. Og når vi får med ledd går mot minus uendelig her, så ser vi at da får vi ikke med noe i den grensa, så at den blir null, det er jo da ganske naturlig i lyset av det. Når x-verdien her går mot pluss uendelig opp her, da ser vi at da får vi jo med alt som er innenfor her nå, og at det må summeres opp til 1, det må det jo da av normeringsmessige grunner. Vi ser også at den er ikke synkende. Selv om punktsannsynligheten kan være synkende her nå, så er den tilhørende kumulative sannsynligheten. Den vil bli økende fordi at du tar bare mer og flere ledd med her. Så det er lille f som plottes her, og lille f er det som inngår her i summen. Men jo flere ledd vi tar med, jo mer positiv blir den. Vi skal se på et eksempel ganske snart. Så la oss se et eksempel på en kumulativ funksjon, der vi ser at vi plotter store f her, som er da per definisjon, det er summen av alle x-i som er mindre eller lik opp til en eller annen viss verdi x, av punktsannsynligheten f av x. Og her er da x-verdien som vi plotter, som da funksjon av en sum. Og du ser at i starten så er 0, hvis vi bare tar med fra 0 her, så ser vi at da blir den kumulative, da er det ikke noe å summere over, så den blir 0. Men etter hvert som vi kommer oppover, i det tilfellet her, så ser vi at vi legger til flere ledd her nå, legger til flere og flere ledd. Fordi at x-en her er på en måte, hvor mange ledd skal vi ta med? Skal vi ha med 0 ledd? Skal vi ha med 5 ledd, skal vi ha med 10 ledd, skal vi ha med 20 ledd, skal vi ha med 30 ledd i den summen som inngår her. Og jo flere ledd vi tar med, jo flere ledd vi tar med inn i summen, og der alle ledd er positiv, jo større blir den kumulative oppsummerte summen. Og summerer vi bare lenge nok, og så ser vi at da vi summerer opp til alle, og det vil da til slutt bli igjen når vi har en normert punktsannsynlighetsfordeling. Så derfor så ser vi at den egenskapen der, den kjenner vi igjen der nå.
den egenskapen at x-en, når vi summerer opp til pluss uendelig, så blir den 1. Det ser de også. At den er ikke synkende, for nå er det f som sådan vi plotter her, da, altså summen. Og da ser vi at den er da ikke synkende. Og så til slutt ser vi også at den er høyrekontinuerlig, og det har vi ser da at det er en sånn runding på ene ender nå, for at når vi starter fra høyre og nærmer oss de små rundingene her nå, prikkene her nå fra høyre, så er det kontinuerlig. Og da sier vi rent teknisk at det er høyrekontinuerlig. Skal ikke gjøre veldig stort nummer ut av det i det kurset her, men jeg vil at dere skal vite at det er en del tekniske egenskaper som den kumulative sannsynligheten oppfyller, deriblant at den er høyrekontinuerlig. La oss nå ta et eksempel. Vi har et eksperiment E og observerer aksjekursen til National Orwell Varco. Vi har et utfallsrom. Det utfallsrommet omega består bare i dette tilfellet av tre element, for å gjøre ikke verden alt for komplisert for oss, nemlig at aksjekursen, la oss da kalle den X, er aksjekursen, at den kan da enten være 95 kroner, 100 kroner eller 110 kroner. Så da ser vi en stokastisk variabel, den er altså en størrelse som kan ha flere mulige verdier med visse sannsynligheter. Og vi har da en sannsynlighetslov, der vi ser at sannsynligheten for at den stokastiske variabelen x har verdien 95 er 20%. Sannsynligheten for at den stokastiske variabelen x har verdien 100 er 70%. Og sannsynligheten for at den stokastiske variabelen x har verdien 110 er 10%. Da ser vi at en stokastisk variabel er utstyrt med to momenter som vi skal huske på, nemlig punkt 1, verdi, 95, 100, 110, der, der og der, og tilhørende vekt sannsynlighet for at den aktuelle verdien skal inntreffe, 20, 70 eller 10. Vi observerer også at om vi summerer over alle disse her, 20, 70 og 10, der, der og der, så blir den summeres opp til 1, sånn som det bør og skal for en gyldig punktsannsynlighetsfordeling. Så det, check, kan være greit å gjøre før vi går i gang med å faktisk gjøre oppgavene. Og der ser vi igjen da hvor viktig det er å bare gjøre det maskineriet her i starten. For når vi har eksperiment, utfallsrom og sannsynlighetslov, da er vi veldig godt rigget til å kunne svare på spørsmål, som for eksempel, lag et stolpediagram av punktsannsynligheten P av x lik x. Så da løsningen på det er at vi starter med det som er oppgitt i oppgaven. Vi må trekke ut den informasjonen som vi har i oppgaven, som er sannsynlighetsloven, denne, denne og denne. Det er de tre sannsynlighetene vi har med tilhørende verdier. Og da ser vi at når vi plotter det, så er det her er det x-verdi. Det er altså det ene som de stokastiske variablene er utstyrt med. Hva er det andre de stokastiske variablene er utstyrt med? Jo, det er da tilhørende vekt, eller sannsynlighet, eller punktsannsynlighet. Og det kan vi også kalle litt laust for parentes, for da, sånn som det her, vekta til det assosiert med den aktuelle verdien, x-verdien. Og da ser vi at når den der er 20, så ser vi at verdien 95 har da vekta 0,20. Verdien den stokastiske variabelen 100 har da vekta 70. Og verdien 110 kroner i dette tilfellet da, for den stokastiske variabelen x har da vekta 10. Da har vi laget et stolpediagram som ser slik ut. Så skal vi regne ut den kumulative sannsynligheten f av 95, som er da samme som sannsynligheten for at x, den stokastiske variabelen, har verdier opp til en viss grense, og den grensa i dette tilfellet er altså 95 kroner. Oppgitt, atter en gang, vi må skrive opp den sannsynlighetsloven for dem med det som er reelt her. Som vi trenger her nå, den kumulative sannsynligheten er da gitt ved f av 95, det er sannsynligheten for at x er mindre lik 95, men det minste vi kan ha er 95, så det er bare 0,20, altså denne her.
Legg merke til en ting, selv om det er en veldig kort oppgave her, at jeg har lyst til at vi skal skrive opp formelen først. Så den der får du på en måte gratis. Først bokstavformel. Og så eventuelt litt mellomregning, og til slutt tall. Tall. Her var det en veldig kort oppgave, men de stegene der med formel, mellomregning og tall og kalkulator til slutt, det er på en måte en generell prosedyre som vi ønsker at vi skal følge. Den kumulative sannsynligheten for 100 er altså alle, vi summerer opp til alle x-ene som er opp til 100. Igjen, vi bruker det oppgitte i oppgaven, sannsynlighetsloven, 20%, 70%, 10% av de tre utfallene i utfallsrommet, som er 95, 100 og 110. Da er den kumulative sannsynligheten gitt igjen ved en formel, nemlig f av 100, som summerer opp til 100, men da er det både 95 og 100 som er med. Så da er det både denne og denne som er med, som summeres opp da til 90. Legg for øvrig merke til at vi igjen så bruker vi formelen her nå først, så vi får den første igjen gratis fra oppgaven. Og så har vi litt mellomregning. Og så til slutt setter vi inn tallet. Det er det siste vi gjør, og eventuelt kalkis. Så igjen, husk de stegene her. Dette betyr at sannsynligheten for at aksjene er 100 kroner eller mindre, er da 90% sannsynlighet for. Til slutt, f av 110. Det da bruker vi igjen at løsningen er, og vi må bruke den oppgitte sannsynlighetsloven, som er denne. Og vi da regner ut den kumulative sannsynligheten, som er først den formelen her. Så setter vi inn mellomregninger, og kumulativ sannsynlighet der opp til en viss grense, i dette tilfellet 110, er jo da både 95, 100 og 110, er da alle med, og det er da hele utfallsrommet, som da av naturlige grunner summeres opp til én, siden punktsannsynligheten er normalisert. Normalisert til én, summen er lik én. Sånn må det alltid være. Så til slutt, vi bruker noe som oppgaven der, A, B, C, D, for å plotte de kumulative sannsynligheten. Og da trenger vi her alle deloppgavene for å kunne gjøre dette. Så det å starte med løsningen da, er jo bare å oppsummere tidligere oppgaver. I oppgaven, nemlig F95 med 20, 100 skal det være her, F av 100 er 70, og F av 110 er 1. Da har vi de tre kumulative fordelingene som gjelder for den eksempelet. Da ser vi at vi plotter x-verdiet her. Og vi plotter den kumulative sannsynligheten her nå. Og da ser vi at er vi mindre enn 95, så er det jo 0. Men når vi kommer til 95, så hopper den opp til 20, for da slår den inn, kan du si. Og så lenge blir det, så lenge vi er under 100, men når vi kommer her opp til 100, da slår også, her skal det stå 100, da slår den der inn, og da får vi plutselig en 70 ekstra, da får vi plutselig en 70 ekstra, og 70, her skal det være 90, skal det være, det er en liten trykkfeil. Da ser vi at der, da kommer den på 0,9 der nå. Og så, når vi kommer hit, så ser vi at ok, når vi kommer opp til 110, da slår alle sammen inn, og da får vi et nytt hopp opp til 1 blank. Så vi ser at du starter på 0 her, men vi ender opp til slutt på 1 her oppe. Sånn som den generelle egenskapen er da, til enhver kumulativ sannsynlighet i de ekstreme grensene, minusvennlig og plussvennlig. Så da ser du at dette jeg kaller det hakkete. Hakkete, det er fordi her har vi en diskret, altså tellbar stokastisk variabel. Diskret. Altså er lik tellbar stokastisk variabel. Og vi hadde også analogien med klinkekula i ei bøtte, men også sa han at det er litt hakkete. Vi kan også si det, også det med hakkete, og det var dette her da jeg mente til at den grafen her er på en måte litt hakkete,
sånn som dette, i de tilfellene når vi har et diskret tellbart antall utfall i utfallsrommet. Så det hakkete her nå, det er på en måte litt sånn dagligdags tale, så det er ikke et matematisk begrep direkte, men det kan være greit å få et sånt visuelt bilde i hodet når vi skal tenke på det her med diskret tellbare hakkete stokastiske variabler. Da er det tilhørende punktsannsynlighet, eller i dette tilfellet kumulativ sannsynlighet, som er da hakkete og har diskrete tellbare verdier. Oppsummering av denne videoen her, angående kumulativ fordeling, som er definert ved denne formelen her. Vi summerer opp til en viss verdi, lille x, av sannsynligheten. Og da ønsker vi å finne en sammenheng mellom punktsannsynligheten og den kumulative fordelingen, og sammenhengen med den der. 1, punktsannsynligheten og kumulative sannsynligheten er denne, fordi at punktsannsynligheten, den der, det er jo denne, mens den kumulative sannsynligheten er den der. Så vi også kunne skrive på den måten her. Vi kunne skrive det sånn at xi er mindre eller lik x av fx xi, sånn som dette. Og det er det som er altså sammenhengen mellom kumulativ fordeling og punktfordelinga, det er altså denne formelen her. De har noen egenskaper som vi skal oppsummere nå, og denne formelen her, det var den jeg skrev her i stad, det er jo denne, vi summerer opp til en viss verdi. En av egenskapene er da at den kumulative i den grensa når x-en går mot minus uendelig, så er det 1. Tilsvarende så er det når x går mot pluss uendelig, så går den mot pluss 1. Det begrunnet vi i stad. Vi fant også at hvis vi kjenner store f, så kan vi finne lille f, punktsannsynligheten, ved å ta differansen mellom to påfølgende. Det hadde vi også et eksempel på. Så hadde den her også noen egenskaper som var litt teknisk, nemlig at f er ikke synkende, for vi la til positive ledd, og at f av x var høyre kontinuerlig.